Hei, jeg er Agnete, og jeg vet at det er veldig populært med disse videoene som er augustfavoritter og septemberfavoritter, og jeg er da ikke en sånn person som pleier å endre favorittene mine etter hver måned. Altså, når jeg finner en favoritt av et eller annet, så er det favoritten min. Stort sett, jeg finner det bedre. Dette er da i hvert fall ting jeg liker. Og det er ikke bare kjendisgreier, det er nesten ingen kjendisgreier, det er et par kjendisgreier. Jeg liker disse tingene her. Ok, her er ting jeg liker. Forskjellige ting av forskjellige grunner, så ja, ting jeg liker. Jeg kan da starte med et kjendisprodukt som da er Origins, jeg vet ikke hvordan man uttaler det, sin Clear Improvement, som da er en ansiktsmaske, som da gjør at du får sånn leiremaske eller noe sånt på huden, og den funker dritbra. Og man får sånn glatt og myk hud etterpå, og det fjerner liksom urinheter og sånt. Andre tingen som jeg liker, som jeg begynte å like veldig mye det siste, og jeg er ikke egentlig en sånn person som er dritglad i energidrikker, altså ikke noe sånn spes, men den her, Battery Fresh, jeg kødder ikke, det er den beste energidrikken jeg noen har smakt, og den er bare dritgod, så hvis jeg ikke har smakt den her, gjør det. Jeg har fregner, som man ikke ser så godt. Dere ser ikke at jeg har fregner, men jeg har det i hvert fall. Og jeg er derfor, så altså, det er ikke noe i veien med fregner. Jeg liker fregner på andre folk, men bare ikke på meg selv. Og sånn er det. Så jeg vil gjerne ha en foundation som dekker, og derfor er den her. Max Factor sin Facefinity All Day Flawless Foundation, som ser sånn her ut. Og den er, ja, den er best. L'Oreal sin True Match. Den her, den har jeg også brukt sånn i flere år, sammen med den andre. Og den er best. Dekker veldig bra, og den holder seg evig. Ikke evig, men holder seg fint. Og det har blitt veldig populært med disse bærenettene på butikken, i stedet for poser. Og mammaen min, hun er veldig sånn at hun veldig bruker de bærenettene, da, fordi at det er mye mer miljøvennlig og sånne ting, og hun liker å bære i de, jeg vet ikke. Så når jeg var i Berlin i vinter, så tenkte jeg, ja, jeg må kjøpe en bærenett da. Så da var jeg på Primark, og kjøpte verdens kuleste bærenett. Jep, full av enhjørninger, og det står til og med, I don't believe in humans. Det er liksom enhjørninger, ikke sant? Så den liker jeg, for å si sånn. Jeg har blitt veldig glad i mange forskjellige apper, men den appen som jeg har brukt ganske mye i det siste er Dubsmash. Ja, de fleste vet hva det er, og jeg har laget et par. Jeg lar deg da nyte av disse dubsmashene mine nå. You think I'm cute? Yes or no? Yes? I min verden er alle sammen pondyr, og alle spiser regnbuer og bæsjer samme fugler. Martin! Dette er Martin, ja. Thea? And now, back to this bitch that had a lot to say about me the other day in the press. Miley, what's good? Stop leaving your banana in my face. I don't even want it. Whoop! Just kidding. I got it. Bloop! Ganske flink, skal du si det. En ting som jeg ikke kunne ikke ha på denne lista er selvfølgelig min gode gamle venn, Nesquik. Jeg og Nesquik, vi har gått gjennom ganske mye sammen, og vi har vært bestevenner siden barneskolen, altså, for å si det sånn. Barnehagen kanskje, jeg husker ikke. Helt siden jeg kan huske. Jeg liker også veldig godt disse her raske shadesa fra Nille. Og de er favoritt, fordi de koster liksom 100 kroner. Neste tingen på lista som jeg må bare anbefale, Lerums sitron- og limesaft. Beste blandevann du kan finne. Jeg bare elsker det. Og hvis man da har vært ute på byen, så er det jo kjipt å være fyllesjuk. Og derfor anbefaler jeg Syrtec. Syrtec er allergimedisin. Og det som er greia med Syrtec er at hvis man tar den før man legger seg etter man har vært ute og drikker, så blir man ikke fyllesjuk dagen etter. Og det funker hver gang på meg, så det anbefaler jeg for dere som kan drikke, ikke dere andre. Neste favoritten min er da en i som vi alle kanskje kan kjenne oss i. Jenny. Vi kan kjenne oss igjen i det, ok? Og det er da hettegensere. Hvem liker ikke hettegensere? Jeg elsker hettegensere, jeg bruker det hele tiden, fordi det er bare så digg. Og der er jeg inne igjen av mine gode, gamle hettegensere. Og dette er da min ene russegenser fra bussen min. Yay, russ 2015! Og når jeg først er inne på russefronten, så må jeg da si at en av favorittene mine er da klistremerker.
Hvor gøy er det ikke da? Han har så klistremerker av logoen sin. Og det beste av alt når man har fått sånne klistermerker da, er hvor mange klistermerker man har igjen etter rusttida. Her er et par av klistermerkene. Og her kan jeg ikke si hvor mange vi hadde av de her. Altså jeg hadde kanskje 2000 stykker av de her, og jeg har fortsatt sånn evig mange igjen, og jeg bare... De blir aldri borte. Det man kan gjøre med disse klistermerkene er selvfølgelig å pynte masse kule bokser, som egentlig er skobokser. Så blir de dritfine, vet du. Det er sånn jeg gjør, for det er gøy. Det er ikke noe vis å sitte igjen med sånn evig mange. Jeg har kanskje 1000 klistermerker igjen, og hva skal jeg gjøre med dem? En av mine all time favorites gjennom tidene. All time, ja. Ja, er tannbørsten min. Jordan Clean Between. Denne her har i hvert fall vært min gode venn helt siden jeg ikke klarte sånne harde tannbørster. Min neste teste ting som jeg har tenkt å vise for deg i dag er da denne løvestiften jeg har på meg nå, og som jeg har på meg hele tiden, fordi jeg elsker den. Det er den jeg viser på bakken nå. Her har vi mesterverket Kiko. Ser sånn her ut. Heter 9-11 av alle ting. Men det som er best med denne her, det er ikke bare det at jeg liker den som farge, men den er evig billig. Det koster liksom kanskje 3 euro eller noe sånt for sånn her, så jeg hamser av til den her utlandet. Sist, men ikke minst, er mitt kjære, gode gamle Polaroid-kamera. Og hvis ikke dere vet hva det er, så er det da at man tar bilder, og så kommer de ut her. Så hvis dere smiler nå, ok? Smil. Så skal jeg ta bilder av dere. Smil litt mer av det. Sånn ja, der er det. Ok, hold. Ok, kjempebra. Det tror jeg blir fint. Så er det bare å... Jeg har lyst med det her. Jeg vet dette var en litt annerledes film enn det jeg pleier å gjøre. Jeg vet dette var en litt annerledes video enn jeg pleier å lage, men jeg tenkte at... Jeg må jo ha noen favorites jeg også, som alle andre jenter har. Så da bare kjørte jeg på med mine ting jeg liker, ja. Hvis dere likte denne videoen her, trykk like. Hvis dere likte denne videoen her, kommenter. Og hvis dere likte denne videoen her, subscribe i denne rekkefølgen. Gjør da. Så da, ses vi snart. Ha det bra! Er den skruta nå, eller er den?